President. Det er kanskje på sin plass etter Arbeiderpartiets nærmest dommedagsprofetier over regjeringens likestillingsarbeid og minne om alle handlingsplanene som likestillingsministeren kom i sin redegjørelse. Jeg vil også minne om da at vi faktisk ligger da på andre plass på det mest anerkjente likestillingsbarometret. Og det egentlig ergrer meg at Island ligger foran. Det handler mye om kvinner og lønn. Og det er jo sånn at når en mann tjener 100 kroner, så er kvinnene på tjener 87 kroner. Altså det er, kvinner er ikke lønnsledende. Dette handler også i stor grad om kvinners deltakelse i næringslivet. Og det handler om det som flere har vært inne på her, at vi har få kvinnelige gründere, kvinner som vil lede sin egen arbeidsplass og være sjef. Det handler da igjen om det kjønnsdelte arbeidsmarkedet. Jeg vil minne om handlingsplanen for kvinnelig gründerskap som ble lansert på høsten 2019, som har 13 helt konkrete tiltak nettopp for å øke kvinnelig entreprenørskap. Og det er litt trist at det er kun 14 som søker om etableringsstøtte av kvinner, så her trenger man et skikkelig puff, og den handlingsplanen er med på det. Et av puffene som jeg mener handlingsplanen omtaler, det er entreprenørskap. Vi vet at det er stort engasjement blant jenter når det gjelder entreprenørskap i ungdomsskoler, også studententreprenørskap. Men det skjer noe på veien når man da velger sine yrker. Så her må vi også ikke gå inn i skolen og få både lærere og næringslivet til å være aktiv deltakende i skolen. Vi må ha flere kvinnelige rollemodeller som står frem. Bare en liten kommentar til kvinner og deltidsstilling. Da vil jeg i hvert fall oppfordre særlig Oslo kommune, som er vel en av de som leder når det gjelder deltidsstillinger, særlig i pleie- og omsorgssektoren. Det er kommunene som er verstinger når det gjelder deltidsstillinger. Det er ikke det private næringslivet. Så vi har også rettet opp en sak. Regjeringen og Høyre har ikke sagt nei til å forbi konverteringsterapi. Tvert imot så vil jo regjeringen legge frem en sak om dette i Stortinget.